Dette har jeg hatt som mitt eget nå i mange år, men nå slipper jeg det løs. Hvis noen vil kjøpe det, så skal de få muligheter. Det kaller jeg for Soria Moria II. Han Theodor Kittelsen malte Soria Moria. Denne vandreren som ser der borte, er det folk med et gullslott. Måtte man komme dit. Måtte man bare komme dit. Ser ikke at fiskegjelden råtner ned. Det betyr ikke noe. Vi er jo fremtidsrettet. Og om det her er en liten film på havet her, det spiller ingen rolle. Vi må jo kunne offre noe. Her er gammel kopper fra en varmvannstank som har fått irren på seg. Og passer godt inn i landskapet her. Og så her ser du det her, den kopperen som jeg har gløda opp og blitt så vill. Og når du lyssetter dette og dagslyset kommer derfra, plutselig en kveld jeg kommer ned, så er det at jeg nesten sier, du verden, det der har ikke, var det så fint, var det så innholdsrikt. Ja, det blir litt annerledes når du slukker lys. Ja, ja. Og det er artig med metallarbeidene mine. Ja. De har flere språk, ja, med at de reflekterer på det lyset du gir dem. Ja. Fantastisk fint.